Dag, mannen topp venstre, veldig imponerende første game, rett og slett. Måten han greide å vise seg fram og hente ut strategier vi ikke vant til å se han spille. Spiller for Team Liquid. Han er guden vi kjenner og elsker. Ingen andre enn Snute. Og nede til høyre så har vi den røde serveren. Utmanøvrerte motstanderen sin sist kamp. Spiller for Imaginary Gaming. Det er Targa. Jeg likte veldig godt hvordan du så Targa. Han gjorde seg klar tidlig i forrige kamp til å få en sånn rett og slett rett ut. Oi, i det vi nevner det. Se hva de to spillerne gjør her. De er begge to sliten fra å spille lange kamper. Begge to går for det som er kjempetidlige pools. Targa med en 8-pool. Snute med, nei, med en 9-pool mener jeg. Ja. Mens Snute med en 10-pool. Og det er en veldig interessant dynamikk her, for det betyr at Snute har en mer arbeider. Det betyr at Targa sine links kommer til å være lengre over mappet. Men Snute kommer likevel til å ha mer links når Targa kommer fram. Og det her er også det som er interessant med det. For vi så Snute når han gjorde det i kamp 1, som vi så spilt tidligere. Da valgte han å kjøre ut med gas, direkte inn i et bailing nest. Ikke speed i hele tatt, bare for å få et massivt angrep. Og hva det links er veldig dårlig mot? De er ganske dårlige mot bailings. Ganske dårlige mot bailings. Targa fin, flink til å danse rundt dem som en rå ballettedanser, rett og slett. Men det er vanskelig når Snute har sine egne links. Det er det. Bailings. Og Targa har ikke gått gass. Han har ikke tenkt overhovedet å legge noe i bailings eller et bailingsnest. Fordelen da, du har flere links, og du har muligheten til å ha et par flere droner bak deg. Du er ikke fullstendig like all in som det Snute her, og det kan du se med en gang også på worker-tabben. Det er 11 mot 9, og kommer også til å, den forskjellen til å være stor. Men spørsmålet nå er jo, Targa, dytter han videre med en gang han får se linksene, eller beveger han seg tilbake? Snute, allerede sett linksene. Targa også. Nå ler de litt, tror jeg, begge to, og må da begynne å sette seg inn i. Ok, hvordan kommer det her til å påvirke kampen? Og de kommer til å møtes på midten av mappet. Micron har begynt til å se her. Hvem har best? Begge to, veldig intens. Se på Targa, måten han slakter seg gjennom de første der. Danse så fint! Og da får han med seg den lille ledelsen, den lille lingen. Den ikke minst, lingen. Muligheten til å dytte Snute bakover på kartet, i stedet for å bli dyttet tilbake selv. For det er viktig når det er bailings på andre siden. Ekstremt viktig. Hvis Snute kommer inn og får presset Mineraline med... Og se her, det er kjempeinteressant. Snute velger, selv om hun har bailingness, når han ser at det er full all-in, til å gå linkspeed i stedet for. For det er mye mer hard counter mot direkte links, enn bailings er i og for seg. Ja, spesielt når de Targa er på Snute sin side av mappet. For med en gang Snute har speed. Så er de her linksene bra. Åh, det her er smart. Targa beveger seg inn med en link på motsida. Prøv å få bekreftet for å se, ok, er det gass eller ikke? Hvem er det som er all in? Han innser at Snute er fullstendig all in her. Og da er Targa som faktisk er i den defensive posisjonen og velger å innse det og trekke seg tilbake med en gang han har muligheten. Han har til og med en queen på bakkant der med bailingnest. Ingen linkspeed for hans del, som er nesten halvferdig for Snute. Og denne queen, den er ekstremt viktig. Spesielt siden Targa har to mer arbeidere. Nå får han virkelig brukt den lille økonomifordelen han har. Han har faktisk fire mer nå. Få brukt den lille økonomi for det man har, og få bygd nok larva til å bygge links til å prøve å forsvare. Spørsmålet nå med Snute, ser han fortsette det angrepet her. Han velger å innse posisjonen sin og holde seg gående. Han velger å dundre hele veien over. Det er 9 mot 12 droner. Det er en queen på Targa som sier mot en queen ikke engang ferdig helt enda for Snute. Det er to queens faktisk for Targa. Han får blokkert rampa, så vidt det er. Og har en spinecrawler og en spinecrawler ute. Det betyr at han kan konsolere faktisk, men han kunne bevegd den fram på grunn av creepen. Og creepen her gjør at queensene, de kan løpe fram og tilbake, gjøre injektene sine, men nå får han ikke injekta. Nettopp fordi han er nødt til å stå her og blokkere. Jeg har Snute innser at når queensene er her på rampa, så kan de ikke greie å bryte gjennom. Det er akkurat det Targa innser også, med å bare kansellere spinecrawleren. Jeg trenger ikke lenger å gjøre det, for han må gå dronene bak det. Og Targa har jo da en kjempeledelse, fordi han har hatt queensene sine så mye tidligere, og han har hatt dronene så lenge. Igjen en liten pause fra Targa, og det ser ut som han har litt lei. Men ja. En posisjon med her Snute, litt bak i arbeidere, men han har contain på Targa. Targa har queens, han har bailing nest vel ferdig akkurat nå, har bygget litt bailings. Men spørsmålet er, klarer han å breake det Snute har lagt her for å forsynke Targa sin expansion? Og det er nå da vi må begynne å... Og rett og slett ta den der ja, teoretiske måten å gå fram på hvordan kartet går fra. For fordelen som Snute har her, er at han har en contain på motstanderen sin, han kan gå inn i en expansion raskere enn det Targa har muligheten til. Spørsmålet for Targa er jo, venter du helt til du har linkspeed for å prøve å begynne å bryte deg ut, og så ha flere links, og så begynne å tru snute rent aggressivt igjen på flere droner fra din egen base, eller velger du å gå for makrogame rett ut? Jeg tror vi snakker om Targa her, så er det jeg tror. Jeg tror han kommer til å ha linkspeed, og så kommer han til å angripe. Han kommer til å vite at Snute, ok,
Du har tatt denne basen her på et dårligere grunnlag enn det jeg hadde av økonomi. Og da, ja. Og da kan han bare prøve å pushe over. Men med leggen. Kan det hende at det er Blizzard serveren som... Det er den kjedeligste følelsen i verden, og jeg tror alle gamere kjenner seg igjen i det når man kjenner... Leg spikesene begynner å komme på, og sitte og se på en skjerm der ting skjer etter du mener det skal gjøre det. Det er kanskje det største første verdensproblemet i verden. Oi, da sa jeg verden plutselig veldig mye i samme setning. Verden. Så det er ikke serveren, snute har ikke et problem. Da er det Targa dessverre, og for at vi skal få en så bra finale som mulig, så ønsker vi jo at det her skal komme seg godt i det. Vi vet at Targa har hatt bra nett gjennom de første to gamesa, men det er akkurat nå tydeligvis han har et problem. Targa, gjør 1, 2, 3. Gjør det for å teste hvor lang tid det tar mellom å trykke enter. Punktumann, så antar jeg at det betyr det fortsatt legg. Og det er jo veldig synd, men det er sånn det er når vi er på internettet. Så Targa sier, ok, jeg har litt grann legg, men vi kjører i gang. Go. Targa vil ikke sløse noe tid, men ja. Skal ikke se bort ifra noe spesielt, siden han legger, at han kanskje tenker å gå for et angrep. Ja, det er kanskje enda mer triggen på måten til at han ønsker bare å gå... direkte aggressiv i stedet for, med å innse at, vet du hva, jeg bare må prøve å avgjøre det her før leggen spiller for mye rolle. Her ser vi faktisk at det er Targa som velger å bryte ned på sin første, på nærstøkse med en gang han har speed, og snute med en gang er klar for å trekke seg tilbake, og skal nå bare prøve å forsvare sin egen nærstøkse i stedet for. Og expansion er ikke ferdig, så han kommer ikke til å kunne ha noen spinecrawlers der helt ennå. Du ser Targa pace på, lager bailings og links, og det her, ja. Ja, nei, det var snutt i sine bailings der, men jeg regner med de links som vi ser fra Targa, at han kommer til å lage egne bailings. Ja, her er det bailings med på vei, men nede ved natural, da får Targa lov til å springe hele veien opp i main, og kan finne et par droner her. Det er bailings på vei fra hans eget natural, så spørsmålet er hvor mye kan drepe med links han har tilgjengelig her før. Men snutt, han har ikke links. Han har ikke links, han har bailings som kan få eksplosjonene på. Spørsmålet er hvor god kan den være, eller ikke Targa med en kjempe eksplosjon på den første. Og legg eller ikke, han får dansa fint rundt den neste bailingen i hvert fall. Og da spørsmålet, snute ned på 13 droner. Targa, hvordan går det videre fra det her? For han har et hashtag på vei bakkant her, Targa. Han har det, og han holder på å pushe over mappet med en queen. Prøver å dresse så mange overlords han kan, sånn at snute ikke har nok supply til å forsvare det han kommer med nå. Men Targa har vel fortsatt flere arbeidere. Men han går fortsatt, gått aggressivt. Og det stiller til han posisjonen han er i. Det var litt søtt tenkt der av snute, og bare blokkere queenen i mange nok sekunder til at overlorden kunne komme seg unna. Men akkurat ikke, og da er en supply capped ikke fullstendig ut av muligheten litt til, men vil være supply capped bare om to supplies, og ikke muligheten til å dundre rett ut. Targa da velger å innse at, vet du, jeg skal bare fortsette å gå for muligheten. Ser etter Bailing Detonations, men snute faktisk er den som ser ut som han har lag i det Targa får lov til å dundre seg hele veien opp i mainen. Bailings er på vei inn mot alle motstandere. Kjempegode detonasjoner for Targa. Se han fall! Snute er nede på kne i det Targa tar en 2-1-ledelse. Og så fort kan det gjøres. Begge spillere, aggressive builds, aggressive på med en gang.